Fjórði partur. Hevur tú eina heiliga Biblu? Ha? Hevur tú eina heiliga Biblu? Her síggja vit munir her som den heiliga Bibelen sier det. At hon skriver heiliga mannen. Men kritiske teksteren, den perverterar teksteren, den brune teksteren ur Alexandrio, her der hava skite vatten vi sparlen i, her år mangla og år pervertera og spilt. Her så gjør vi til at år i høyla og ta manglar. Men og i Textus Receptus, gamle dansko, Luthers og Bibelio, gamle islandsko og all reformationsbibelen, her stender år høylair. Og så er Petrus brev 8:21, her stender til at høylair menn Guds tala, og så som da var det drivner av halgandan. Kritiske teksten sier bare menn tala. Og i Matteus 25:31 stender til at Jesus da han kommer, så skal han komme vidt om høyla av ønglen. Men kritiske teksten sier bare at ønglene kommer av innom. Det finnes høylair ønglar, det finnes fallner ønglar. Vi så han kommer i ødlun. Nei, han kommer vidt om høyla av. Og i 4. Tessalonikerbrev 5:26 ber Paulus halsa til om høyla av brødren. Det vil si vite av høyla brøver i okra mannhøyden. Kritiske teksten sier bare han ber bare halsa brødren. Så. Ta med vann høyla av vun slurskande, liggvande, stjælande og korrupto brødren ganske. Brødren, jeg vet ikke. Og i oppenberingen i 18:20 stender at stender høylav og apostlar og profeter. Kritiske teksten sier bare apostlar og profeter, ikke høylav og apostlar. Og i Johannes 6:9 stender halvjanden. Kritiske teksten sier bare anden. Og i 4. Korinth 2:13 stender atterhalvjanden. Kritiske teksten sier bare anden. Og i Matteus 12:31 stender halga-andanen. Kritiske teksten sier bare andanen. Og i Apostlene av Gjerningen 6:3 stender atter halga-andanen. Kritiske teksten sier bare andanen. Og i Apostlene av Gjerningen 8:18 stender halga-anden. Kritiske teksten sier bare anden. Så det en lysande at høylaja Bibelen, det Textus Receptus, King James Bibelen, enska og føreska. Han vann høylaja Bibelen, han som ikke høylaja Bibelen, det han som bygd av den kritiska teksten etter Alexandrianerner, Origen, Clement og Philo, Eusebius fra Caesarea, Konstantin, Griesbach, og Tregelles, og Westcott og Horst, og alt annet lort, og kjem så fram til Dahl og Victor. Hoksa der til, men tid alt dette, altså tid forsværet at det kommer til Victor. Altså, Victor kunne være hva han ville, det var han kanskje, det vet jeg ikke. Men han tog ikke rett av teksten. Han har ikke givet ikke rett av Bibelen. Eller ikke så ikke så fytter og utmerker han kanskje være annars, det vet jeg ikke. Det er ikke så sæsna gjøre at det kommer til fakta. Vi er ikke på fakta. Og vi fjellet ikke likn at han fyrir til at jamen mæren var så høylaver og en eldsal. Det brøyder ikke til at jamen Bibelen han tog til 100 perversjon. Hun en perversjon. Hygg. Det Bibelen det øyda The Holy Bible. King James Bibelen alltid The Holy Bible. Luthers Bibel øyder De Heilige Skrift. Heilige Skriften, det navn i åne. Og gamla danska øyder Biblia, det den ganske hellige skriftsbøker. Hellige skrifts. Altså det stendig klart størst her. Føreska King James, Heilige Bibelen. Så det Bibelen er til skrepegjøvingen, Alexandrisko, som har givet ikon
sandvatn i sparlen ui. Alex Sandriskan sandvatn, Alex Sandrist sandvatn vi flåtande sparlen ui. Sparlane, det alle feilene som kunne pregvast og avvisast at det her. Og ja, de kunne forsvære det, så forsvære det korrupsjon. Så det sier mer til at de som forsvære det korrupt. Det lukka korrupt som tar som korrupterer av det her. Det halta vi korrupsjon. Tora bibler er bare biblia og biblian. Biblia mer bok, biblian mer boken. Ok, heter en bok og heter boken. Hva for bok? Heter Alexanders bok og heter Alexanderska boken. Det samme som heilige Bibelen? Nei. Så det Nudja testamentet. Det det Nudja testamentet vårs Herre og Frelsare Jesu Krist. Det i ödlun reformationsbibelen. The New Testament of our Lord and Savior, Jesus Christ. Das Neue Testament unseres Herrn und Heilandes, Jesu Christi. Vår Herres og Frelsers Jesu Kristi Nye Testament. Hitt Nudja testamentet vårs Herre og Frelsare Jesu Kristus. Og hitt til gjør det bunte. Det ikke det at det heter hitt Nudja testamentet. Nei, det sier at dette hitt, det vil si akkurat det samme som te. Det det samme som the. Det altså opprunalige tøtninger av det. Og jeg halder meg til fakta, ikke meninger. Så det Alexander Anarner, skrapetjøngander, bayert for, tar kalla sutt Nudja testamentet bare Nudja testamentet. Hette Dal og hette Viktor, og tar kalla det akkurat det samme. Og jeg forteller deg om det, hette det samme. Hette bare tvær flavører av sandvattnet vi sparler nå. Skrapevatten altså, vi sandte jo i. Skrapevatten. Men vi talte okkur til å røyna vattnet, tog har vi blåan lit under her, det heter Guds vatten. Og ja, jeg har jo en heilig bibel, hvis tid ikke hava. Som skrivet av heilaven mannen, 17. Peter 8:21, og av heilaven profeten, Åpenbaringen 2:26, ja, enta bæge av heilaven apostelen og profeten, Åpenbaringen 18:20. Skriva til heilige brøver, 4 5:22, og vi tar halka andan, Johannes 21:30, 4:2:13, Matteus 12:31, Apostlene gjerningar 6:3 og Apostlene gjerningar 8:8. Og bøye etter at Jesus skal komme atter vi ødlun heilav og ønklunnen. Matteus 25:31. Så det måner av mannen. Hva er mannen? Ja, det måner av heilav mannen og bare mannen. Det må jeg si, og til måneder av anton, til måneder av halka andan og bare anton. Til måneder av ønklun, til måneder av heilaven ønklun og bare ønklun. Ønklar, altså, jeg steller ikke på ønklar, men det heilager ønklar, så det Guds ønklar. Det heilager menn, så det heilager menn. Ikke vann heilager klottar, sakramentalister og pavasløykar. Og at det pragmatiske drumpar. Det steller ikke på. Altså, jeg vil øvrig ikke. Altså, slett ikke. Jeg steller på Guds år. Guds år, til det, og jeg har det.